Vi begynner på en lang reise og håper å se mange spennende ting. Vi vil reise gjennom Finland, Sverige og til Danmark. 17 sangere fra Murmansk kirkekor samt Trifon legger ut på en 8000 kilometer lang reise. Holstebro dannede rammen om en oplevelse med korsang i verdensklasse i sidste uge. 8 mænd og 8 kvinder udgør Murmansk kirkekor Sankt Trifon. De kommer fra Murmansk i Rusland, der er en trist militærby, hvor sangen bringer lys og håb om bedre tider. Prøv bare at høre her. Her er havet fristende å svømme i, men det er kaldt selv for dem som bor i Murmansk. Det er Vesterhavet, som man sier i Danmark, og Nordsjøen, som man sier i Murmansk. På turnéen gir koret mange konserter, og mange steder, mat og logi, får de på de lokale stedene. Dette sommerhuset er et av de stedene vi bruker i Danmark. Vi har fått tilbrakt mange gode dager her.
Västerhavet försynar oss med fina småstein. Vi behåller dem som minner. Nackesmärtor tar icke hänsyn till vilket land man är. De slår också till i Danmark. Man kan icke stoppa konserterna. Danske vänner förstår denna position. På samma tid kokar ryssarna borsch på kökenet. Det är russisk kökendag till våra danske vänner. Достаточно молодой коллектив, много молодых людей, а репертуар остается по-прежнему традиционным. Это русская духовная музыка и русская народная музыка. Мы готовимся к новому турне, которое состоится в конце ноября, начале декабря. Это турне будет в Данию. Ждем всех
наши концерты. Seriøse musikere kan også være avslappet. Munter musikk skaper en god stemning før konserten. Vi er i Fjelltring i dag, og vi overnatter her i noen dager. Her er fine forhold. Frihet og stillhet omkring oss. Yeah, man.